Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. I dag er det mandag, noe som vil si at det er tid for en mat på mandag-video. I 2023 så går jo jeg og Guro litt for det å prøve å komme opp med så mange oppskrifter som mulig selv, og dele dem med dere. I dag så skal vi lage en salat, og vi kan bruke det ordet som ofte blir brukt av meg og Guro når vi kommer opp med oppskrifter selv, og det er enkelt. Hvor komplisert kan en salatoppskrift være? Men vi har lagd en hjemmelagd dressing som vi skal ha på salaten. Den er sennepbasert. Hvis det ikke er noe for deg, så enten så kan du halvere mengden sennep, eller så kan du lage en annen dressing og ha over. Det finnes utallige oppskrifter der ute. Eller så kan du kjøpe en ferdig en, hvis du heller vil det. Vi skal lage en quinoa-salat med tunfisk, og da kan dere jo allerede gjette to av ingrediensene i salaten, nemlig quinoa og tunfisk. Vi har kokt 1 dl quinoa. Det bare søkte jeg opp hvordan jeg gjorde på nettet. Jeg fant, det var vel vegetarbloggen eller veganbloggen. Jeg linker der jeg fant den under i infoboksen. 1 dl quinoa. 2 dl vann, en halv grønnsaksbuljong, kokte opp vannet med buljongen i først. Når det kokte, så helte du opp i quinoaen og satte ned på plata. Jeg hadde min på 4 av 9, og så lar du det småkoke i 15 minutter til vannet er borte. Så quinoaen er klar, den har vi latt bli litt kald, fordi den skal i en salat, så den trenger ikke å være varm. Jeg tenkte det første vi kan gjøre er å lage dressingen. Til dressingen så begynner vi med en base med en halv desiliter olje, 2 teskjeer dijonsennep, en halv spiseskje honning. Denne honningen her er litt vanskelig å slutte å helle av innimellom. Så skal vi ha på litt krydder. Da skal vi ha 1/8 teskje salt, 1/4 teskje pepper, 1 teskje persille, 1/2 teskje paprikapulver, 1/2 teskje sitronsaft, 1/2 teskje eddik. Dette er klar 7%. Og til slutt 1 teskje sukker. Tar vi en visp, og så rører vi det sammen. Smak til dressingen underveis, sånn at dere kan justere den ut fra hva dere selv liker. Jeg og Guro har lagd den dressingen her før, og det er derfor vi vet at vi liker det med den mengden vi har brukt nå. Holdt på å glemme det viktigste av alt i dressingen her, og det er jo 1 teskje knust hvitløk. Så kan vi røre sammen, og da er den klar til å settes til side, så vi kan gjøre standresten. Når det kommer til grønnsakene vi skal ha i salaten, så skal vi først ha noen av grønnsakene oppi dressingen. Da har vi 1 kopp edamamebønner. De kjøper frosne, så jeg bare latt dem tine. Så det heller jeg oppi dressingen. Så har jeg 1/2 finkutta rødløk. Og mini-mais. Og jeg vet hva dere tenker. Herregud, har Guro vært med å lage en oppskrift med mini-mais i? Ja, det har hun. Men vi har vært lure. Og hvordan vi sier at du skal kutte dem opp, selvfølgelig du kan velge helt selv, er i litt store biter. Jeg har kuttet 1 mini-mais i 4. Noe som vil si at bitene er store nok til at Guro kan pelle dem ut og gi dem til meg. Så hun slipper å spise dem. De skal vi også ha oppi samme dressingen. Jeg har brukt 8. Det er mini-mais, og det kan man jo justere utifra hvor mange som skal spise der og da, eller om du vil ha rester. Når det er i bollen, så rører vi. Dette er ikke en dressing som skal ligge og flyte over salaten. Vi ville ha det på noe av grønnsakene, sånn at det kan gi litt smak, men ikke ta over hele salaten. Når jeg har rørt det sammen, så lar jeg da bare det stå, og så kan det trekke litt i dressingen. Basen av salaten er babyspinat. Vi har en pose på 65 gram her. Vi skal ikke lage salat til veldig mange, så derfor så trengte vi ikke en stor en. Det legger jeg i bånd. Hvis du vil, så kan du jo dele opp spinatbladene litt også. Så heller jeg over quinoaen. Alt skal blandes til slutt, så det spiller egentlig ingen rolle hvilken rekkefølge du gjør det her i. Jeg tror faktisk ikke jeg bruker så mye som 1 hel desiliter, så man kan bare koke 1/2 desiliter quinoa. Jeg bruker det da bare til en annen middag i stedet. 1 boks tunfisk. Så heller vi grønnsakene som ligger i dressingen. Og til slutt så skal vi ha 1 avokado over også. Bare delt den inn i passe
store biter. Det blir ganske mye mat av den porsjonen vi har laget nå, så dette kommer fint til å bli lunsj til meg i dag, og lunsj i morgen. Guro skal få med seg litt hjem til Petter. Da smaker vi. Det kommer selvfølgelig an på hva du liker av dressinger, men dette ble utrolig godt. Som sagt, jeg og Guro hadde prøvd å lage dressingen før, men ikke resten av salaten. Men jeg synes vi har fått til en kombinasjon som passet veldig, veldig bra, og det her er absolutt noe som faller veldig godt inn i smaken til meg og Guro i hvert fall. Nå er jeg ganske glad i tunfisk da, men det er friskt, det er godt. Dressingen tok seg veldig bra ut, hvis jeg får lov til å si det selv. Dette synes jeg faktisk gjorde seg veldig, veldig godt. Det går selvfølgelig an å ha det i en wrap, hvis du vil det. Eller du kan ha noe hvitløksbrød ved siden av. Ha det i pitabrød. Gjør det du vil for å tilpasse den, hvis du ikke synes at alt dette var det som passet for deg. For oss, så passer dette veldig bra. Da har vi lagd quinoa-salat med tunfisk. Hvis dere prøver å lage den salaten her, så legg gjerne igjen en kommentar og fortell oss hva dere syns. Vi har jo lyst til å høre hva dere syns også, men vi er veldig fornøyd. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!